Han vil ned. Det ganske så frembrønt. Tror du det en bra fisk, Rønne? Nei, ikke så frembrønt. Det är artigt på sådana här utstyr. Nu har jag fiskat sin båt och får labba. Där inne ser vi röst. Du langt ned i sjøen? Nei, jeg var helt oppe, rett inn i båten. Akkurat. Så tok han jo en 15 meter snøret. Ja, nå har han tatt med. Tror du det? Det noen som stavser det her også. Nå er det oppe. Ja, takk. Fin torsk, ja. Og den riktig fin. Du setter dagen. Oi, oi, oi. Og den feit. 50 kilo. Oi. Får du tak i den her? Den var tung på utstyret der, ja. Nei. Du holder den opp? Ja, gjør det. Andre siden. Hold opp, gjelden på andre siden. Klarer du det? Ja, ta det blir mye bedre når vi gjør ikke den gjelden står frem. Sånn ja, hold godt, hold godt. Pen fisk.